Førslipp, lavt grunnlag for kablots. Vi I gang. Det nummer 1, Drillrosa, 2 Ailo som de kjappeste, 3 Monarkene bak disse, det etter 4 Kvikkblesa som trøbler, galopperer. Godt I gang åt Miring Erker, mer forsiktig 7 Mjølner Tore. Frem til han utvendig nummer 6 Mintor, frem også 5 Lykkeline. 1 Drillrosa, galopperer. Gjennom første svingen med 2 Ailo I føringen, 5 Lykkeline opp utvendig, bak disse 6 Mintor. Par lengder til 8 Miring Erker. Par lengder til 7 Mjølne Tore, som innenfor seg 3 Monarken. Så en Drillrosa, langt ned til 4 Kvikkblesa. 5 Lykkeline trykker 2 Ailo, 2 Ailo så langt I føringen. 5 Lykkeline utvendig 6 Mintor bak disse. Kommer opp mot de første 5, som Ailo har åpnet etter 38,5. 2 Ailo, Perole Midtfjell, 5 Lykkeline høyt omt utvendig bak disse. Så har vi 6 Mintor, nærmest av disse 8 Miring Jerker. Fortsatt en titel til 7 Mjølner Tore som begynner å legge seg til. Deretter 3 Monarken, så har vi et stykke til 1 Drillrosa, langt inn til 4 Kvikkblesa. 2 Ailo nå med 5 Lykkeline I ryggen. Deretter 6 Mintor, 4. Stotte Miring Jerker, par lengder til 7 Mjølner Tore. 3 Monarken en par lengder frem til disse. 2 Ailo der fremme, 2 Ailo med 5 Lykkeline I ryggen, 6 Mintor utenfor den. Deretter 8 Miring Jerker på gang 7 Mjølner Tore. Da går også nummer 8 Miring Jerker på vei frem nå, Mikkel Bård. Kommer opp mot de første 1000, settes til 38 blank. Inte stort tempo så langt, men 2 Ailo I føringen, 6 Mintor utvendig, 8 Miring Jerker utenfor disse. Deretter så har vi 5 Lykkeline, 7 Mjølner Tore, langt nå ned til de andre, 3 Monarken, 1 Drillrosa og 4 Kvikkblesa. Fem hester har skilt seg veldig ut, det handler om 2 Ailo, 6 Mintor, 8 Miring Jerker I bredden bak disse 5 Lykkeline. Utenfor den så har vi 7 Mjølner Tore. Galopperer 8 Miring Jerker ut mot den siste langsiden. 2 Ailo I føringen, 2 Ailo, 6 Mintor, 7 Mjølner Tore på gang, deretter 5 Lykkeline. Ned igjen 20 meter bak disse når 8 Miring Jerker, godt stykke til 3 Monarken. 2 Ailo holder fortsatt avstand, trykkes nå knallhart av 7 Mjølner Tore. 6 Mintor, 5 Lykkeline bak disse, deretter 8 Miring Jerker. Drøye 500 meter igjen til målet med kraftig trykk fra 7 Mjølner Tore til 2 Ailo, 500 meter nå etter 32. Inn på den siste svingen, med nummer 2 Ailo I føringen, 2 Ailo, 7 Mjølner Tore. Tredjeste 6 Mintor, opp som fjerde 8 Miring Jerker, 5-5 Lykkeline. Gjennom den siste svingen med nummer 2 Ailo I føringen, 2 Ailo, 7 Mjølner Tore. 6 Mintor, 8 Miring Jerker nærmest, deretter 5 Lykkeline som slitt nå. Ut I oppløpet, 2 Ailo, først 2 Ailo som galopperer. Der 7 Mjølner Tore som overtar, 2 Mjølner Tore, 7 Mjølner Tore, stykke foran 8 Miring Jerker, deretter 6 Mintor og ned igjen 2 Ailo. Fortsatt 7 Mjølner Tore, Mjølner Tore og Jan Roar Mjølnerød. Nok en godt forberedt test fra Stall Mjølnerød. Mye godt I halden, her kommer 7 Mjølner Tore. 7 Mjølner Tore som vil lett foran 8 Miring Jerker, tredje til 2 Ailo.